Om han prøver bare å få meg til å innrømme ting jeg har gjort før i tiden, bare prøver å få meg buret igjen. Han vil bare ødelegge karrieren min hver gang. Jeg har lenge hatt lyst til å lage vlogger på YLTV, og i likhet med alt annet da, så er jeg inspirert av amerikanske vlogger, sånn som Life at Complex, No Jumper Vlogs, og så videre. Og ikke minst her hjemme, Agri og Mike sine vlogger. Grunnen til at jeg har lyst til å lage vlogger på YLTV er rett og slett fordi vi gjør jævlig mye hele tiden som dere ikke ser. Dere ser bare det vi putter ut, ikke det vi jobber med. Og dere ser ikke hva som ligger bak det. Og jeg tror det kan være spennende å følge med. Det er i hvert fall veldig gøy å ta dere med bak og vise hvordan vi jobber, vise hva vi jobber med, og ikke minst hva vi har på vei. Kanskje til og med inspirere noen andre til å lage vlogger, sånn som de vloggene jeg nevnte har inspirert oss til å lage vlogger. Så vi begynner rett og slett med å vise dere studio vårt. Det vil si vi bruker studio til Splay, som er YouTube-nettverket vi jobber sammen med. De har et studio som YouTubere kan bruke. Vi bruker det veldig aktivt. Som dere ser, dette er jo da gateflammer-setupet. Som vi har brukt jævlig lang tid på å klare å sette sammen. Men dette er jo da også, for eksempel her, hvor du ser YLTV-skiltet. Dette er jo også der hvor skiltet henger når vi lager våre freestyles på kanalen. Så har vi masse forskjellige fargeruller her, som vi har forskjellige serier med, ikke sant? Vi har gul bakgrunn, og vi har kjente ansikter som reagerer. Vi har rosa på forklarer teksten, og blå på reacts da. Og grunnen til at vi har liksom faste farger er fordi at dere skal kunne gjenkjenne når du ser klipp på Instagram eller TikTok eller whatever. Det er jo selvfølgelig et mål for oss å få vårt eget sted, men det koster jo ganske mye penger å både drive kanal og kjøpe utstyr. Nå har jeg investert i flere kameraer, lydutstyr. Så hvis du lurer på hva jeg bruker pengene på, det er jo å investere tilbake i kanalen. Sånn jeg vanligvis gjør det, er jo at jeg bor jo i Bergen, så jeg pendler, så vi filmer litt i Bergen, men det meste i Oslo. Da pleier vi også å holde av studioen en hel helg, og så har vi masse artister som kommer innom og filmer content for den måneden som kommer. Så når dere ser en video, så er det jo gjerne filmet for noen uker siden eller en måned siden. Og da er det han fyren her, Robin og Niklas, som filmer. Jeg har importert Robin fra Bergen, faktisk. Han er medbrakt. Så i denne episoden her, så tenkte jeg rett og slett å vise dere hvordan det er når vi spiller inn. Så jeg tenker, snur film. Hvordan gikk filmingen? Gikk det bra? Ja, helt jævlig. Helt jævlig. Han prøver bare å få meg til å innrømme ting jeg har gjort før i tiden, sånn som Vlad TV. Ja. Bare prøver å få meg buret inn. Han er ikke en mad rasist. Han vil bare ha vekk alle skjortinger. Det er premissen på YLTV. Er å få alle inkriminert. Send de tilbake der de kommer fra. Hilsen den hviteste fyren på rykken, liksom. Ja. Eneste utlending-tingen du har gjort er å bo lenge hjemme hos mamma. Det handler egentlig om barten til Marius, om hvor provoserende den er. Hvor gammel er du nå, Marius? 35 år har den barten der. Det er ikke greit, ass. Det er ikke greit. Det første delen av verset mitt handler om er barten din, egentlig, om hvor provosert jeg blir at en 35 år gammel hvit mann har den barten der. Det er jævlig gøy. Det sjukeste nå har jeg Sisko og Blakstad Balaklava. Alle andre rappere må steppe opp. Ja, men takk altså. En shot, to shots, jeg er skuddsikker. Kjører sjokke på vei ned til butikken. 4 six-pack pills, møter Lucifer. Scooby snacks, man, jeg fyrer opp dubien. Så hva faen, bro, jeg bare flyter på det. Som om jeg var Aladdin, maker skyer over hodet mitt. Fyrer opp den store spiffs, så creeper be cloudy. Og gutta kommer inn i solen sin. Drikker dram,
fram til vi dør. Fyrer opp fucking flere gram i en blød. Man fuck hva du hørt, det blokstab av døren. Ding dong, du blir spist opp. Yeah, motherfucker, du død. Det jeg ville si egentlig, og det er dritweird å si som en voksen mann til en ung kar liksom, men jeg er så fan av musikken din, og den flylåta, det er liksom 100% av den. Den bumper jeg mye liksom. Fett, takk. Ok, fett, jeg var helt sikker på at det var kanskje var litt når du pushet meg på her. Jeg var liksom ikke min gate da. Ja, men hva gjør at du tenker det da? Fordi, eller jeg har liksom, YLTV er liksom litt hardt og liksom fete hiphop og sånn. Jeg er sånn fløting her da. Ja, men det er jo akkurat det. Vi trenger jo deg. Ja, ok. Hva mener? At liksom, det er jo på en måte at det er en trend med hardt. Det styrer ikke jeg. Nei. Men det som er viktig for meg er å pushe inn andre liksom vibes, sånn at det ikke bare blir det samme da. Men det er liksom vanskelig, fordi det er ikke så mange som gjør det du gjør på en måte, og det er ikke så mange, prøv å mene. Ja. Vi ses! Vi ses, lykke til gutta! Bam Angels Daily. Svensk etter fastnet på meg som for evig. De spanner på meg og de ser meg hjem bare noe med series. Jeg gir deg bare flest og snakker ikke AJ Tracy. My baby, my lady, jeg ble for lazy. Så startet med musikken, musikken fikk meg til å chase it. Jeg grind every day som jeg ikke har tid for noe, baby. Hun vil ha tids for jeg flasier. Går helt kamikaze, yeah. Hva gjør du noe så unaturlig som å snakke på kamera? Ikke det da. Nei. Jeg er sånn tenker det. Men jeg må si, nå føler jeg har kjørt sånn der boost med artister da. Ja. Men jeg synes det er flaut at jeg ikke har hørt om deg. At liksom på ekte sånn. Fordi jeg snakket med sesong 1 da. Ja. Og de bare, ja, du må sjekke ut hun her og sånn. Ja. Så jeg bare, hæ? Er det en kvinnelig rapper jeg ikke har hørt om i Norge, eller er det en rapper jeg ikke har hørt om, det er dritfucka liksom. Og så, ja, jeg elsker musikken, den der, ja, jeg synes vel, ja, jeg er helt sjokkert liksom. Det er sånn, det er det første som skjedde med at når jeg kom på hotellet med dama, jeg bare, hei, du må sjekke ut det her, og jeg driver og bompa det høyt og sånn. Men bare, hva er det som skjer? Fortell meg liksom litt om deg selv, da. Fordi for meg så er det liksom helt sånn... Ja, nei, jeg er fra Fredrikstad. Ja? Som er sykt i seg selv. Så det er sykt i seg selv. Oppvokst på gård, av alle ting. Ja. Med masse hester og sånn. Så endte jeg opp med å bli rapper, da. Ja, men det... Ganske Men ja, nei, jeg begynte med musikk når jeg var 13. Ja. Jeg drev å skate og sånn, så det er sånn jeg ble introdusert til. Jeg ser det på lua di, holdt jeg på å si. Ja, ikke sant. Ja. Og så, ja, 21 år. Ja. Just trying to make it. Men liksom, hvem... Jo, men sånn, er du selvlært? Hvor ja, ja. Har du... Ja, ja, alt. Sånn som alle jenter, har jeg null crew, gjort alt kjær, kallen yes. Alt kjær. Yes, sir. Ja. Rosalia, Rosalia. Yeah, you move so fast like a cheetah. Rosalia, Rosalia. Got a finger lingering on the trigger. But you wanna know if you play me too. I could be bad, anything for you. Back it up slow, love the way you move. I'ma do it all, run away with you. Jeg er som freestyle, Slav. Ja, men du kjente ikke broren. Jeg er bare bekjent. Ja, ok, så du visste... Er du også 94? Nei, jeg er 85. Hæ? Veldig, ass. Må du passe deg, du. Hæ? Levd lenge, faen. Du er litt kort. Jeg vet det, ass. Jeg er høyere. Vi vokser for alderen, ikke sant? Ja. Og det er derfor. Ja, hva skal jeg gjøre, man? Jeg vokser ikke, bror. Det er sånn med oss asiater, bror. Alle, vi vokser ikke. Det er en folkehøyskole. Og i dag skal vi drive med en... Ja. Om du er happy med release? Jeg er happy med release. Jeg er ganske happy med release med tanke på den tilbakemeldingen jeg har fått, da. Men hva har det vært, da? At jeg er dyktig, og at jeg har et stort potensial innenfor norsk musikk. Så det skal jeg fortsette videre med. Og så en ting jeg også har lært er at jeg må stille sterkere med visuals. Hvis jeg skal stille, hvis jeg skal liksom være der, som 24K har valgt digitøy, så vil jeg være der oppe. Ja. Så må videoen også være toppkvalitet. Så har vi freestyle med deg også. Yeah. Vi har snakket litt om det, hvis du er gira da. Vi kan prøve å gjøre det. Jeg skal ikke tvinge deg til det, liksom. Det er opp til han her.
Nå, ja, hvis dere har lyst på det, vær så god. I hver vlogg fremover så tenkte vi å finne på et eller annet spennende med artister, rett og slett fordi det blir veldig mye av det samme, og vi har lyst til å switche det litt opp. Hazy her ute med nytt album, som heter Inn i Tåken. Så vi tenkte å teste hvor god han når det Gunsmoke. Mannemanne-opplegg, så alt jeg ikke kan her. Nå kjenner jeg litt på liksom kjøringa mi også. Ja. At jeg tar ikke brekksledd. Skjønner du hva jeg mener? Jeg er sikkert, jeg pisser sikkert ikke riktig heller. Velkommen til Åsane Jøger Fisk. Hvor stor var den skutt med før? Det var nesten en lufthagle shit. Det er jo nesten samme sted også. Men sikkert mye, ja, mye mindre pes. Nei, jeg tenker bare på kraften av det. Jeg er jo spikker kisen. Så om jeg ikke blåser av med skuldrene. Hvor mye krafter får du i skuldrene? Det er litt kult for det. Ja, det er det, ja. Ja. Men vi har 10-åringer som skjøter meg. Ja, ok, ja, ok. Det gjør det gud. Gå til pampa, sånn at du ser hele skinnet av pampa. Det må alltid være nett på her. For det, at det er det som er sikkerpunktet. Hvis du er klar, så sier du bare her. Her! God damn. Jeg liker at det var så mye latter helt til vi kom hit, og så bare steinansikt. Ja, han var nødvendig sketsjelig. Da var mine kule karen. Så klart med fint deg. Vi ser hva... Ikke gå med unge Marve Fleksnes. Se rett med to. Ja. Skal du sikte opp der, så prøver jeg godt ned. Oi! Ganske nice. Ganske nice. Nå kan jeg begynne å rappe om å skyte, hva fuck? Watch out, skal begynne å rappe om å skyte. Bare leir du har det, selvfølgelig. Jeg skal ikke begynne å skyte personer og sånt. Det holder vi i sønne. Bære, vi helt på bære. Helt forbannet og fjernet, trenger ingen sted å bære. Røyker G opp i den klubben med de jævla kjære. Gjør hva faen jeg vil, fordi jeg vet jeg en stjerne. Bære, vi helt på bære. Helt forbannet og fjernet, trenger ingen sted å bære. Røyker G opp i den klubben med de jævla kjære. Gjør hva faen jeg vil, fordi jeg vet jeg en stjerne. Fuck yeah, bitch. Hæ? Ja, nå faen vi gjort det. Vi har jo drevet YLTV over 6 år nå, og jeg en hoarder, så jeg har tatt vare på all footage, all behind the scenes, alle intervjuer som er gjort. Jeg har alle klippene, jeg har alle bloopers. Jeg har all footage vi har filmet på shows og så videre liggende på harddisker. Så jeg tenker at i alle vloggepisoder så avslutter vi med en liten throwback. Og vi starter med i fjor, rett før korona kom, så spilte ZTE på Parkteatret, og Sisko varmet opp hans første gig. Så jeg tenker rett og slett, takk for å se på vloggen. Abonner, subscribe, like, all that shit, hvis du liker det vi lager. Og så kommenter nede hva du har lyst til å se, hva du vil ha mer av, ha mindre av, alt du tenker og føler angående de vloggene her, sånn at vi kan lage bedre vlogger i fremtiden. Og kjære av til Nishu som gidder å klippe og styre med deg greiene. Stå med rett drakten
jeg bor Fakker du med oss, vi puller din nord Kommer du pent, vi tar det med ro Folka de vet, det ikke noe lek Gutta fra orten, de pepperer din sjef Jobben gjort, ferdig med det Du har blitt glemt, borte og brett Det ikke noe vits, å leke noe helst Versace Medusa, min chica bonita Hun helt rå, min seniorita Du har ikke sjans, vakker og stram Slapper den toeren, hun skriker på spansk Versace Medusa, min chica bonita Hun helt rå, min seniorita Du har ikke sjans, vakker og stram Slapper den toeren, hun skriker på spansk Respektera min konst till och med rädd blir spons Det här är guld, ingen brons, rullar förbi ingen broms Musiken den är en konst, får aldrig hamna på noll Min ficka den är enorm, pippa på tabben är lång Individer i form, brorsan, morsan är stolt Trömmen snabbare än Bolt, 45 man är kolt Ingen har uniform, min broder han är en sån Rullar Fendi, Gucci, sånt, och jag svär vi kommer långt Okej, okay, vi kör ett till Om jag ser Zäta, säger ni E, okej? Okay? Om jag ser Zäta, säger ni E, Zäta! Zäta! Om jag ser Zäta, säger ni E Står 762 i mitt grepp Alltid skitigt där jag äter Bullar upp med getten 15-9 mägen Bro jag röjer det ju vägen Tror vi gör affärer om det gäller här för cashen Extra mag i mäcken när vi kommer från misären Om jag och min klick Får skits Drive by Jag och din bitch Connect What? Du och din klick Bin Sci-fi Jag och min klick Några mitt Sci-fi Om jag och min klick Får skits Diamante